Ja? Hva føler du nå? Ja, det er bare der. Det er livet. Dette er livet, ja. Artig. En fin ettermiddag, kveld. Nesten vindstille. Plasker godt. Ja, men jeg håper jeg kan sitte godt. Jeg hadde tro. Du hadde troa, ja. Du så det på. Jeg så det. Måtte. Man må stole på sjette sans. Magefølelse. Eller hva det heter. Intuisjon. Move away. Gratulerer!